Hei, og velkommen til en ny litteraturlunch med Skriveakademiet og meg, som heter Vesle med Solberg. Og tusen takk for alle fine forslag jeg har fått til tema jeg kan ta opp. Nå har jeg jo i tre runder hatt et lite kurs som handler om å sende inn manuset ditt til et forlag, og i dag så skal det handle om barnlitteratur. Det har jeg fått flere forslag om, og i Skriveakademiet så har vi jo en konkurranse i år for kursdeltakerne våre om å levere inn den aller beste barneboka. Så håper jeg skal være relevant, både for de som har tatt online-kurset, og for de som har tatt gratiskurset, og for de som ikke har tatt noen kurs, men som bare har kommet inn på siden min Skriveakademiet og får sett disse videoene. Men da tror jeg vi bare setter i gang med presentasjonen. Det skal altså handle om barnebøker i dag. Og da spør jeg rett og slett, hva kjennetegner en god barnebok? Det blir jo mine tanker da, mine subjektive tanker om hva som er en god barnebok. Og du skal også få noen tips om noen knallgode barnebøker, i hvert fall etter min mening. Gode barnebøker. Så, punkt 1. Historien må engasjere. Den må vekke interesse på en eller annen måte. Hvis du husker tilbake på de barnebøkene du selv kanskje aldri glemte, som du virkelig satte pris på, som bare sitter fremdeles, selv om du er voksen, sånn som Brødrene eller Løvehjerte og Pippi Langstrømpe, kanskje Skatten på Sjørøverøya. Og for barn i dag så er det jo andre bøker som de vil huske på når de blir voksne, kanskje. Så er det jo noen bøker da som er så gode og så allmenn og tidløse at de kan leses av både barn og voksne egentlig til nesten alle tider. Så, men i alle fall, punkt 1, historien må på en eller annen måte engasjere og vekke interesse. Punkt 2, språket må være godt. Det må være et klart og sikkert språk. God rytme i språket, det kjenner du når du leser en bok. Les gjerne høyt for deg selv hvis du skriver. Hva vil du gjerne? Kjenne litt mer på hvordan det låter, hvordan det føles, hvordan det kjennes. Det er viktig at det er god rytme i språket. Og nye, spreke, holdt jeg på å si, nye, ferske, gode språklige bilder. Nye, friske bilder. Ikke hele tiden, det går jo ikke an. Men i hvert fall innimellom at man kommer med noen litt sånn uttrykk som du ikke har hørt før, kanskje, som er litt nytt. Sånn som for eksempel i noen av bøkene til Maria Parr, jeg tror det var Tonje Glimmerdal, så skriver hun neste glade gurkemeie. Litt sånn morsomt uttrykk som man aldri har hørt før, eller skinne som en diamantdag, også et veldig fint uttrykk. Og så står det her klisjéfattig. Det er vanskelig å unngå klisjéer helt, men prøv å unngå dem. Og dere vet helt sikkert hva klisjéer er. Dette er liksom litt sånn slitte uttrykk som man har hørt så mange ganger at de har mistet sin opprinnelige betydning, som for eksempel rød som blod, eller sta som et esel kanskje også. I hvert fall noe som kan bli litt lei av å høre, og som ikke virker lenger, rett og slett. Så prøv å unngå klisjéer. Og så må boka være godt komponert. Og for dere som har tatt online-kurset mitt, så vet jeg at jeg snakker mye om det. Å bygge opp historien, skape spenning, bygge opp mot et høydepunkt, kanskje også avslutningen er viktig. Jeg skal ikke gå i detalj med det, men du kjenner en bok som er godt komponert. Og hvis jeg snakker om en bildebok, der jo både tekst og bilder virker sammen, ikon og tekst heter det, ikon, tekst, bilde og tekst, de skal virke sammen på en god måte. Det skal være et godt samspill, de må jobbe sammen på en god måte. Og så må du overraske litt. Finn på noe nytt, ikke noe som var sagt mange ganger før. Du kan ikke alltid finne opp kruttet, men prøv å si noe på en litt ny måte. Finn din vinkling på ting. Legg inn ditt fotavtrykk. Og det er jo sånn at det er bare du som kan fortelle dine historier på din måte. Så bruk det du har av erfaringer og bakgrunnen din. Absolutt alt du har når du skriver. Og sørg for at det får ditt merke. Ditt språk, du forteller det på din måte, fra din egen vinkling. Og punkt 5, det er viktig, veldig viktig. Ikke moralisere. Ikke gjør dette herre over barna, ikke se på dem ovenfra og ned. Still deg i barnets øyehøyde og snakk til dem. Du skal ha respekt for unger. Det vet jeg som har sunget mange ganger for unger. Jeg synger for både voksne og eldre og barn.
Du skal ha respekt for det publikummet. Det er et kresen publikum, det er et fint publikum, og du skal ta dem på alvor. Derfor så skal du snakke til barna, og aldri over hodet på dem. Hvis det er en barnebok hvor bare voksne skjønner humoren, så er det ikke noen barnebok, rett og slett. Og så må du gjerne klare å lage noen sterke hovedpersoner. Vi husker jo alle disse flotte personene til Astrid Lindgren, som Karl Løvehjerte, den vesle puslingen som egentlig til slutt må gjennom mange prøvelser og bli ganske sterk til slutt. Pippi Langstrømpe er selvfølgelig en annen, Emilie Lønneberga. Så har du Tonje Glimmerdal, som jeg stadig kommer tilbake til. En veldig sterk person i en nyere bok av Maria Parr. For øvrig en utrolig flink barnebokforfatter, som jeg anbefaler alle å lese. Hun har gitt ut tre bøker til nå. Vaffelhjerte, Tonje Glimmerdal og Keeperen av havet er vel den siste. Så les de bøkene. De er kjempegode. Så er det Anne Bea, som er hovedpersonen i Superbitchene, som er skrevet av søskenbarnet mitt, Anne Audhild Solberg, og den vil jeg jo gjerne trekke fram som en veldig god bok også. Og en ting jeg tenkte også skulle nevne, det er allealderlitteratur. Det er kanskje noen som har hørt om det. Det er et uttrykk som går igjen noen steder, og det er rett og slett bøker som henvender seg til både barn og voksne. Der teksten og også bildene eller illustrasjonene har en dobbel betydning, en slags dobbel stemme. Og kanskje er det her de aller beste bøkene. De som snakker til både barn og voksne samtidig. Og som har en, der barn kan forstå noe på sitt nivå, som kan være vel så bra, men som er et annet nivå enn det vi voksne har når vi kan forstå bøkene. Vi har litt mer erfaring, vi har levd litt lenger, så vi kan også legge kanskje et andre og litt ofte dypere lag i teksten, som også barna vil finne igjen når de blir større. Så skal du få tips om noen gode barnebøker, og jeg har nevnt noen allerede. Du har sikkert dine favoritter, du også. Men jeg er veldig glad i en del av bøkene til Astrid Lindgren. Jeg nevner her Brødrene Løvehjerte, som handler om disse to brødrene, Carl og Jonathan, som må gjennom mange prøvelser før de til slutt klarer å... Jeg skal ikke røpe hva som skjer i boka, men Den er veldig godt bygd opp, er godt fortalt, den har en fin historie på flere nivåer. Det samme gjelder Tonje Glimmerdal. Garmann Sommer er en bildebok skrevet av Stian Hole, som også er en fantastisk illustratør. Og han har skrevet veldig fin tekst, knapp og liten tekst, som er egentlig veldig stor. Altså, det står så mye fint i den teksten, det er så mange fine bilder. Så les gjerne den boka Garmanns Sommer. Teksten og illustrasjonen er rett og slett helt strålende, det er min mening. Så har Camilla Ottelei, som var på webinaret hos meg, skrevet flere gode, fine bøker, blant annet Kunsten å møte en bjørn, som hun også har fått en pris for. Og der handler det om lille Alf, som er så redd for en ny gutt som har begynt i barnehagen, som heter Bjørn. Og på ett nivå så vil jo barna lese dette som en historie om nettopp det. Det om mobbing i barnehagen, det å være liten og redd. På et annet plan så dreier det seg også om å møte redselen din og redselen sin. Og det kan jo rett og slett alle, både barn og voksne, kjenne seg igjen i. Så det er en veldig fin bok som fungerer på flere plan. Kampen mot superbitchene har jeg allerede nevnt. Også har du denne boka til Dale, Gro Dale og Svein Nyhus, som heter Snill. De har også skrevet mange flere bøker, både sammen og hver for seg. Men den snill, den handler om ei jente som heter Lucy, som er så snill at hun rett og slett forsvinner inn i veggen. Og så noen veldig fine tegninger som Svein Nyhus har laget til teksten til Gro Dale. Men så er det jo sånn at det kjemper seg fram en kraft i den usynlige jenta som til slutt rett og slett bare brøyter seg kraftig gjennom veggen og generasjoner. Og det er altså mange fine doble lag i den boka som jeg absolutt anbefaler å lese. Ja, så vil jeg også bare nevne, som noen vet, at Skriveakademiet arrangerer to konkurranser i år. Det ene er en antologikonkurranse, og det andre det handler om å skrive en god barnebok. Og jeg ønsker meg jo mange manus, jeg ønsker meg noen flotte manus, og dette er kun for kursdeltakerne mine, de som har tatt et av online-kursene. Så hvis noen av dere ser på nå, så sett gjerne i gang og skrive et barnebokmanus. Jeg vet at noen av dere er i gang. Jeg gleder meg skikkelig til å lese det dere får til. Jeg er sikker på at det blir veldig, veldig bra. Da vil jeg bare ønske dere lykke til. Skal vi se om jeg går tilbake igjen.
Der. Ja. Som sagt så håper jeg på mange gode manus. Og at dere gjør dere flid, og at dere tenker litt over de tingene jeg har sagt, kanskje. Det er ikke sikkert man får Nobels litteraturpris på, eller for den første boka si, men tenk gjennom noen av disse punktene, og se om du kan klare å bruke dem til å lage en historie som du vil fortelle, og der du har noe nytt å komme med på, i alle fall en slags ny vinkling på noe. Så da ønsker jeg dere en god dag, og så ses vi kanskje i en senere lunsj, det tror jeg. Må bare ha litt mye å gjøre, så jeg kan ikke love at det kommer som hjemlig, men nå har jeg jo vært ganske flink noen uker, så jeg får se. Men ha en fin dag!